Boris Boatin, hei og velkommen til første episode av Lago sin flunka nye podcast Merra Saka. Jeg heter Lisel Bang, og jeg sitter her i lag med daglig leder og følgelig min sjef her hos oss på Lago Alta Samiske Språk- og Kultursenter. Velkommen så masse, nesten helt til ditt eget kontor, Marit Kirsten. Ologihto, tusen takk. Du, Marit Kirsten, nå sitter jo vi her i lag i det vi har rigget opp til å bli vårt helt eget podcaststudio og spille inn en introduksjonsepisode til vårt helt nye podcast, og bare det er jo et wow-øyeblikk i seg selv. Kan du fortelle lytterne litt om forhistorien? Hva er det som har skjedd, som har ført til at vi sitter her i dag? Ja, tenk hvor spennende det er, og det kommer til å bli. Forhistorien til podcasten er todelt. For 4 år siden så hadde vi ønske om å lage podcast, da med eventyr for barn. Det ble bare med tanken og ideen. Så fikk Lago spørsmål om et oppdrag fra Sametinget til å ha prosjekt med fokus på det sjøsamiske. Og det var i 2023, slutten av 2023. Vi takket ja til oppdraget og brukte inspirasjon fra Samisk språkuke til å arrangere sjøsamisk uke 4 ganger i året, med ulike arrangementer. Og her kom jo du, Lisel, inn i bildet, med din fart og guts. Og derfra kom ideen om å lage sjøsamisk podcast. Så det er litt det at man tar det man har, og videre utvikler det. Rett og slett. Ja, det har vært en artig tid og et artig prosjekt å jobbe med til nå, og det er kjempeartig, synes jeg, at nå endelig sitter vi her og er i gang med det. Kan du si litt kort om hva er det egentlig som er hensikten med denne podcasten? Hvorfor gjør vi det her? Hensikten er å fremme det sjøsamiske, både språket, kulturen, historien i regionen her. Og på den måten styrke sjøsamisk identitet. Ja, riktig som du sier, og du var inne på sjøsamisk uke her i sted. For dem som kjenner oss litt allerede, vet jo kanskje at det du forklarer hensikten her med podcasten er jo faktisk samme hensikt som vi har for prosjektet Sjøsamisk uke. Så da har vi jo altså sett det fordelaktig å opprette en podcast som fokuserer på akkurat det samme, men med åpenbare forskjeller som det jo er mellom podcast og arrangement. Hva nytt tenker du denne podcasten kan bringe med seg? Vi tenker jo at podcasten vil komplementere Sjøsamisk uke. Lago har hatt og planlegger mange nye arrangementer under Sjøsamisk uke. På de arrangementene så må folk være til stede der og da for å få med seg det som blir sagt eller fremført. Og bare de som er der vil ta vare på det i minnet sitt og hjertet sitt. Men i podcast så kan de høre det når de vil, og det vil også bli igjen. Det vil bli tatt vare på i all evighet. Ja, helt klart fordeler ved denne podcasten som har gjort oss veldig motivert til å starte dette prosjektet. Så som vi ser det, så går vel denne podcasten og altså Merra Saka og Sjøsamisk uke hånd i hånd. Så det er veldig artig. Men apropos Merra Saka, navnet. Hva det navnet betyr, og hvorfor har vi valgt det? Merra Saka direkte oversatt betyr sjøprat. Vi har valgt det navnet for at det er beskrivende for de som forstår samisk. Du kan forstå at det er prat om havet, og kanskje hva havet bidrar med. Når det er på samisk, så forstår du kanskje at det er det sjøsamiske det skal prates om. Og er du norskspråklig, så lærer du jo ordet fort
Merra Saka. Og det jo du, Lisel, et godt eksempel på, for du norskspråklig, og du klarer å uttale ordet. Og folk kjenner kanskje etter hvert til at sjøsame Merra Samelers, og Merra, det jo det ordet da som vi har valgt med i navnet til podcasten. Og så det jo fint, jeg tenker i hvert fall at det fint at alle som interessert i å høre på sjøsamisk podcast også lærer seg hva sjø på samisk. Derav Merra Saka. Veldig gode poeng det kommer. Ja, det her jo altså et nytt prosjekt vi her på Lago har startet, og det ligger jo i planen at vi skal publisere en rekke episoder gjennom 2026, og vi skal få besøk av flere gjester. Kan du gi lytterne litt småteasere? Har du det? Hva det man kan forvente seg å høre her i denne podcasten? Episodene vil jo være temabasert. Vi får blant annet høre om ulike temaer som duchi, mattradisjoner, stedsnavn, religion. Og fellestrekket jo at vi tror jo at det vil være historier fra gamle dager, som folk kanskje ikke kjenner til i dag, men også om hva det sjøsamiske i dag. Og jeg tror jo det veldig mange som har fått mer kunnskap om det i det siste med våre arrangementer her i Alta, men også av at folk har tatt i bruk kofta og gjenskaper det som har vært, samtidig som man viser frem hva det sjøsamiske i dag. Og de du skal intervjue vil jo sikkert fortelle om hvordan det var, men også hvordan det i dag med språket, med stedsnavn, duchi, tro og religion, blant annet. Og så blir det jo sikkert også snakk om fornorskning. Lago har jo arrangert sjøsamisk språklunsj flere ganger, og det ikke så mange som snakker den sjøsamiske dialekten mer. Derfor har vi også podcasten på norsk, både fordi du snakker norsk, men også de vi har med i podcasten de fleste av de snakker norsk. Og så vil vi jo at podcasten skal være relevant for de som fornorska. Helt korrekt. Marit-Kirsten, hvor kan man høre denne podcasten hen? Episodene får du høre på vår hjemmeside, laugo.no, eller på norsk så blir det jo laugu.no, fordi vi har bokstavforskjeller. Og så blir det lagt ut på Spotify og YouTube. Ja, helt nydelig. Du, siste spørsmål til deg nå før vi går inn for landing her. Hva tenker du nå foran det kommende året med podcast? Det spennende? Jeg gleder meg veldig. Enn du? Jeg kjempespent selv. I fjor, når du begynte med søknaden til å produsere podcast, så tenkte jeg ikke så mye over det. Tida går jo bare, og så sier du plutselig til meg at nå må vi bestille utstyr. Nå må vi ha kurs i å lage podcast. Og nå må vi lage en introepisode. Så da måtte jeg bare beundre ditt pågangsmot og guts, som jeg sa i starten. For i løpet av veldig kort tid så har du fått alt dette til, og jeg kan ikke gjøre noe annet enn å glede meg til det her året og til å høre på resultatet og episodene, så jeg vet at det blir veldig bra. Ja, jeg kjempespent selv, men som du sier, eller du inne på at det her har vi jo ikke gjort før, det her har vi jo lært oss nå. Så det veldig mye som skjer her på Lago, også ny podcast. Det blir kjempeartig, men det jo som du også inne på et levende produkt. Skal vi se hva det her kommer til å føre til. Ja. Så for å oppsummere litt her nå, Lago kommer altså ut med podcast. Den handler om sjøsamisk språkkultur og historie, og vi har flere tema linet opp, og mange gjester vi skal ha innom her i løpet av året. Man kan høre podcasten på vår nettside, lavgu.no,
på Spotify og på YouTube. Og både sjefen og podcastverten spent. Veldig. Mi illodikt. Vi må jo selvfølgelig også takke dem som har gjort det her mulig. Dette prosjektet blitt en realitet takket være Sametinget, Kulturrådet, Bergesen-stiftelsen, Fritt Ord, Finnmark fylkeskommune og Alta kommune. Ja. Du, Marit Kirstenira, det her var en veldig fin samtale, og logito. Tusen takk til deg også som hørte på i dag. Hør mer i neste episode av Merra Sakka. Miguula Hala.